Hvor er du nå, Bjørn? I'm over here, men du er ikke i samme server, du. Vi er ikke i samme server, vet du. Da skal jeg ta og prøve å joine deg, jeg, da. Nå er vi i samme nå. Der er du! Hei! Tentis! Kommer og reiser bort til deg. Skal vi se om jeg finner noen biler og sånn, da? Rikker du det, da? Ja, da. Det hadde vært kjekt. Åh! Åh! Oi. Jeg kjørte rett inn. Åh, se på den bilen, da! Hvorfor hoppet dette? Nei, det var de som krasja så hardt i bilen at jeg datt ut. Hopp inn. Nei, jeg skal kjøre. Hopp inn, da. Eller jeg bare ta bilen, da. Jeg vil kjøre den bilen her. Kjør da! Det er jo Bugatti! Kjør da! En Bugatti? Bugatti! Knuse vinduet. Hvorfor det? Hvorfor det? Det er i veien. Vi må få bort litt mer på din side. Hvor skal du stikke henne, da? Nei, et sted hvor du får gjennomtrekk. Et sted hvor du får gjennomtrekk? Hva betyr det egentlig? Det er, nå spør du ekstremt vanskelig. Ja, og breisladd der, ja. Så snurrer rundt der, ja. Der, ja. Nice! Prøv opp! Den der kjøringa, de er jo så amatør. Nei, den er kul. Ja, nå vet du riktig siden av veien. Skal jeg bare prøve å treffe dekk her, jeg. Du skal prøve å treffe dekk, ok. Skal du krasje? Ta det høyre her nå, oppe i fjellet. Der, ja, rett fram. Der, ja. Oi, det her blir jo 1080. 1080, grafikkart. Oi, oi, oi. Kan dette, altså. Dette er jo en sånn fin klatrebil, er det ikke det? Klatrebil? Ja, sånn er det. Ja, det her er jo beste offroad-bilen. Ja, det er det, sant? Den går fortere opp fjellet enn en offroad-bil ville gjort. Ja. Den går fortere enn Sandbuggy XL, for å si det sånn. Eller Sandking XL. Den her kan til og med rygge fortere opp enn de. Ja. Det er ganske sykt. Oi! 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 Nei, jeg står fast nå. Oi! Skal du kjøre gjennom hele labyrinten nå? Det går ikke. Jeg tenkte å knife igjennom. Knife igjennom, ja. Ja, det er bra du husker hva knifing er, da. Det, nå må du rygge, og så må du rygge tilbake igjen og se hva som skjer. Her, ja. Sånn heter det. Her er det bare sikkert... Nei, ok. Da er vi faktisk. Fy søren. Åh! Oi, der kom det en annen bil. Han har også satt plass Bugattien sin. La meg se om jeg kan fikse det. Kobe! Nei, det blir så dyrt. Jeg har ikke så mye penger lenger. Åh. Se på han! Han står der. Og så kjører en bakvendt på han. Nei, ta fram pistolen, så bare løper du nærmere den, og så slår vi den. Absolutt ikke slå meg, da. Nei, jeg tryner. Jeg tok den. Du, skal vi komme oss inn i et race, eller? Ja, la oss ta og komme oss inn i et race. Hva er det du driver med? Bokpåbakken er så vanskelig. Ok, nå skal vi velge. Vi har bare racet med Super og Sport nesten hele tiden. Skal vi ta Sports Classics, Muscle, Coupé, SUV, Compacts, Offroad. Coupé. Det som er litt greia her da, er at det er... Hva da? GTA-race-typen, så betyr at vi kan skyte med hverandre. Men skal vi si her og nå, fred, at vi bare racer? Ja, vi bare racer. Jeg vil ha den bilen her. Ja, men jeg ser ikke bilen din. Åja, Enus. Enus. Jeg finner ikke noe Enus. Cognoscenti Cabrio. Ok. Hva kaller du en Enus da? Men det står Enus der. Nei, Cognoscenti Cabrio er jo ikke Enus. Det står Enus der. Cognoscenti Cabrio, eller var det en annen bil? Nei, det sto Enus der! Så ser jeg det på videoen! Den er ferdig. Og grunnen til at jeg vil ha den bilen, det er fordi det var en Bentley Continental. Og jeg har veldig lyst på den bilen. Det er en veldig, veldig fin bil. Fleste biler i GTA er jo fine, må sies da. Nei. Ikke altså, Toyota Prius. At de man bruker da, ok? At de man bruker er fine. De er raske. Oi, hva er det her? Skal vi reiser? Der er Enus. Det er Enus. Åja, det står Enus på baksiden, man heter jo... Ja, et eller annet sånne greier. Skal vi ha med den ballen? Ja, vi må jo ta den med her, jo. Oi! Jeg klarer jo ikke å kjøre bil, jeg. Sånn, nå er jeg på vei. Nå er jeg på vei! Og den her var rar i rumpa. Oi, oi, oi. Ikke styr i det hele tatt. Jeg bare lot den gjøre sitt, jeg. Åh! Skal vi se her. Oi, herregud. Jeg skal sprenge. Oi. Såpass, ja. Sykt fort i lupen der. Krasja du også, eller? Nei, jeg har ikke krasja enda. Ja, det her er ikke nok fart, er det det? Jo da. Fy faen, det var litt av topp. Herregud. Åh, såpass, ja. Der! Nå er jeg i hvert fall gjennom dit. Jeg tror du er sykt langt foran meg. Jeg ligger bak meg, faktisk. Ligger du bak meg? Jeg ligger bak deg. Åja. Nei, siden jeg rota det skikkelig til i starten. Nei, jeg vet, krasja i den der, hvor det gikk så... Og der, jeg glemte å... Åh, fy søren. Det der var vanskelig. Hvordan er det du bruker disse her boost-greiene og sånt da? Fikk det boost? Jeg aner ikke. Aner faktisk ikke. G. Q. Og F? Var det F? Nei, det var det ikke. Det tenkte jeg faktisk ikke på engang. Åh, herregud. Nei! Åh, jeg tenkte ikke at du racet GTA. Men hvordan er det jeg bruker boosten da? Joakim, du vet at du duger. Nei, jeg vet ikke. Alle knapper her. Og du, jeg vet ikke! Du, kanskje det var caps lock. Så er det bare automatisk boost som er her fra før. Det var ikke caps lock. Er du sikker på at du hadde plukket opp noen våpen? Eller boost, mener jeg? Jeg vet ikke. Det er litt fint, han jeg ligger så langt bak. Da kan jeg kjøre ut som... Du ligger langt foran meg, da. Her gjør jeg det. Og det gjorde jeg. Ja. What? Klart gjør det det. Of courses. Au, au, au. Stopp! Jeg prøver å bare undersøke her, jeg. Undersøk det. Dust, do the undersøking. Undersøking? Nei, det var ikke bra da. Da stopper jeg her og går fort inn på keybinds. Keybinds. Du ligger så langt foran, så det går ikke helt fint. Diko. Oi. Kommer du. Og du bare gir på, så får jeg slutte å undersøke. Det går bra. Jukser sånn. Nei, det er det. Vi har gått en runde. Ok, da må jeg slutte. Nå har det gått en runde. Herregud, det er jo ingen svinger på denne bilen. Den er ikke så veldig god til å svinge, den bilen. Nope. Vær så snill, ikke krasj nå, Bjørn. Kom igjen. Du klarer dette. Der, ja. Fly forbi deg her nå. Lett. Den kjemper bra. Kjempelett her nå. Så bare hopper jeg. Å, herre. Ok, ikke land på bagasjen nå. Ikke på bagasjen. Yeah. Nei. Ok, du lander rett, du. Ja, jeg gjorde det. Hvordan bruker jeg boosten? Aner ikke. Ikke skyt. Jeg gjorde ikke det. Du, ta så slipp opp gassen litt nå. Nei, ikke opp her. Kom igjen da. Hæ? Hvordan kjører du fortere enn meg? Det er så teit, det spillet her. Tuller du med meg? Det er så juks. Det der er så juks. Det var så perfekt. Hvordan klarer du å kjøre fortere enn meg opp der? Jeg hadde mer fart enn deg da, bakfra deg. Nei, siden jeg hadde maks gass hele tiden. Ok, der dreit jeg meg ut. Der smalt det. Det gikk fort. Åh, fy søren. Nå kommer jeg til å slite resten av runden. Jeg kommer jo ikke opp i det hele tatt nå. Jeg ser på deg nå. Åh, fy søren og flaks jeg hadde. Nei, ok, nå kommer du. Da gir jeg på. Det her er så teit. Å, du ble så knust. Ja, det burde ikke vært lov å holde på sånn som du gjør noen ganger. Det er strengt forbud! Hva er det du mener? Det er ikke greit. Au! Å, du ble så knust. Men hva skjedde der? Fotball. Ja, men det er bare fordi du jukser. Ja, du knuste det her i disse svingene, vet du. Nei, du hadde jo ikke det, skjønner du. Det er det som er litt av greia. Du hadde nettopp ikke gjort det. Jeg hadde jo det. Så ønsker jeg visste at man skjøt den her bæsjen, jeg. M, N, B, V, C, X, Z, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nei. Ja. Du prøver alt. Altså, du er jo cirka 3 minutter bak meg her, så ja, det er ikke så farlig. GTA-racen er over. 3 minutter bak deg. Åh, endelig kom du i mål. Ja. Tenk, hadde du ikke gjort det, så hadde jeg tatt deg. Og det er litt teite greiene mine. Men endelig kunne vi ha contact race, for det har vært så kjent andre ganger. Vi bare kjører gjennom hverandre og sånne ting. Og så knuste jeg det. Nei, du gjorde ikke det, skjønner du. Det er det som er så morsomt. Se hvor glad jeg ser. Du gjorde ikke det. Du knuste meg ikke i det hele. Husk å trykke enter. Husk å trykke enter. Er det det jeg skal trykke på? Så jeg knuste deg med 18 sekunder på en runde. 18 sekunder. Nei. Kjører av oss i gang. Ok, jeg skal velge sikkert. Det er min tur. Nå valgte du forrige, og du ender bare på å ta en sånn dårlig scooter eller noe sånt. Oi, den der var rå. Ok, vi tar Shotaro. Den var dritkul. Shotaro? Du ser til. Den? Ok, ja, det er sånn Tron-sikker. Ja, greit. Etter $1000 her nå, for det er free win. Jeg hadde litt lyst til å ta den der amerikanesikker nå, hvis du så den. Så så jeg den her, jeg kunne ikke ta den her, liksom. Her er jeg sykt spent på. Nå er jeg sinnssykt spent. Er det dekk på den, eller er det... Det er bare sånn der greie. Hvor fort går den, da? Ok, der, ja. For ikke han kjører på bakhjulen her. Går det ikke? Herregud, de svingene på den her er jo helt latterlig, da. Ja, det her var helt sykt. Det var helt sinnssykt. Oi, ok. Nei, jeg bommer. Åh. Ja, det gjorde jeg også. Ja, takk Gud. Det går an å dra på bakhjulet. Ja. Å herregud, den tåler ikke å hoppe veldig særlig, for da spretter den jo. Ja, det her var veldig merkelig sikkert. Å nei, opp på der. Oi, hoppe nedi her da. Oi, det var det. Tøffer jeg meg, det gjør ikke du. Jeg tøffer meg hele tiden, ja. Gjør du ikke? Jeg er kjempetøff. Ja, er du tøffere enn toget? Jeg er tøffere enn toget. Ja. Jeg er raskere enn toget. Tju-tju! Ja, det er vel kanskje det. Må du bare passe på, for nå kommer jeg og tar deg. Prøver vi bongas her? Ja. Men bongas rundt svingen her også. Klarer man det? Det er sikkert klart, ja. Hvorfor tar jeg deg ikke igjen, da? Hva er det du har skrudd på nå? Hva jeg har skrudd på? Jeg bare kjører bil, holdt jeg på å si. Jeg kjører motorsikkel. Men jeg tar deg jo ikke igjen. Nei. Dessverre. Men ja, du kjører jo alltid litt fortere enn meg, så du burde jo ta meg igjen etter. Men alle som ligger bak kjører fortere. Åja, er det sånn der? Ja, det har jeg skrudd på da, liksom. Ja, likte jeg. Nei, den greia likte jeg ikke. Der, ja. Du gjorde det ikke? Det var kjempelett. Det var super easy. Jeg tar deg aldri igjen. Det er sånn bong gassbane. Der, ja, der slapp du gass til svingen. Nå kommer jeg og tar deg. Jeg får fly her forbi der nå, fordi du holdt ikke full gass til svingen der, sånn. Her kommer vi forhåpentligvis mål. Åh, det var det risky, ass. Siden av det? Hæ? Herregud, det der er ikke forberedt på. Da ist ein Knochen! Ja! Nein! Okay. Ja, komm igjen. Herregud, jeg skjelver. Nei! Ja! Da er jeg utenfor banen. Å, herregud. Å, enda kan jeg slå. Herregud, jeg sleit med å... Er det mulig? Ikke riste der, jeg. Det var tight. Ja, det der var skikkelig close. Nei, så kødda jeg det til enda en gang. Ja, fordi du datt bak, vet du. Nå er det sånn der... Hvor lenge er det denne runden her nå? Det ble sånn skikkelig teit. Ok. Såpass. Det er fordi jeg er bedre enn deg, vet du. Det er grunnen til at jeg ligger foran det. Du er ikke det i det hele tatt, det er det som er så teit her. Det er bare det at du har sånn racing skills. Racing skills? Ja, du har jo sånn level. Men det er jo ikke derfor jeg er bedre enn deg til å kjøre. Det er derfor det går fortere, og det er lettere å kjøre den sykkelen din. Ok, her er det noe tull med bana. Her vet jeg ikke hva skjer, så jeg kan godt gjerne at du tar meg igjen. Datt jeg utenfor bana også? Er det noe tull? Ja, jeg skjønner ikke hva som skjer her nå. Kjørte på den der heisen der, og så ble jeg bare kastet utenfor bana. Ja, du fikk den. Når jeg stelte meg der, så ble jeg kastet utenfor. Vent og se, bare vent og se på meg nå. Hvis den funker her da. Ja, se. Det går ikke. Hva da? Jeg tror du bare tuller, jeg. Nei, jeg tror du bare tuller. Nei, jeg tror du bare tuller, jeg. Sånn at siden du har bommet skikkelig eller noe. Ja, nettopp. Du skal bare ha meg til å snu, du. Nei. Fy søren, du er så sleip. Og så kjører du i mål uten meg. Og så klart kjører jeg i mål. Det var dårlig. Jeg sto på heisa, og den tok ikke og plukket meg opp. Plukket meg ned. Det var ikke rettferdig vind. Sier du? Møkkaballe? Sier du? Ja. Ok, vi tar en runde til. Ja, ja. Oi. Ja. Du skal trykke enter, enter. Å, det har jeg aldri gjort før. Takk for at du sa ifra. Det er din tur til å velge. Ja, men du... Ok, skal vi se her. Er det bare de tre vi har? Ta motorsykkel, da. Hva sa du? Ta motorsykkel, da. Den var en 400 kubikk. Altså, du har... Ja, greit, vi tar BF400. BF400. Da kan jeg gi bongas og vinne. Du betta 1000, du. Og så tappte du. Men de skal tjene tilbake nå. Skal triple pengesummen her nå. Ja, det skal vel det. Ja, perfect start og greier. Ja da. Det kommer ikke til å holde, for nå kan jeg bare krasje deg i rumpa. Det er dårlig gjort. Det er dårlig gjort. Det er dårlig gjort. Her så går det an å krasje hvor fort du vil rett inn i vegger uten å tryne. Jeg kan prøve å gjøre det først hvis jeg ligger foran deg en gang. Jeg mener det. Ja, du ligger foran meg nå. Hører du? Du kan bare mosen rett inn i svinger og sånne ting. Men det kommer ikke til å hjelpe deg nå, for jeg kommer til å vinne. Det er mulig. Jeg skjønner ikke hvordan du har så løp, jeg. Jeg holder bong gass. Ja, jeg også. Nei, du er prise. Hele tiden. Oi. Hele tiden holder jeg bong gass. Er det noe backflip? Åh, jeg klarte det jo. Gjorde det du også? Nei, tørre ikke. Jeg gidder ikke sånn en backflip. Du tørre ikke å tøffe deg. Jeg gjør det hele tiden. Ja, så der. Hæ? Jeg tøffer meg hele tiden. Nei, jeg får greit her. Du altså! Fy søren! Den der flikken der var jo helt syk! Det var verden. Jeg sprakk jo til neste bane, liksom. Herregud. Det var helt sykt. Men nå har du gjort det. Nå kom jeg. Det var gøy. Det var gøy. Jeg er over checkpoint nå, tror jeg. Nei, Joakim. Jeg tror aldri at det er så gøy. Jeg har ikke så gøy akkurat nå, helt før jeg tar deg igjen da. Da blir det gøy. Ja, men du får jo sånn der ta igjen boost. Det spiller ingen rolle. Det tar tid å ta deg igjen, skjønner du. Kjører bare litt fortere. Nei, det gjør ikke det. Ikke når det heter Tentaklen. Jo! Altså, når du heter det, så går du 3 ganger så fort da, som andre person. Nettopp. Så du er boosta. Boosta? Ja, du er boosta. For akkurat nå så er jeg noe etter catch-up, og når jeg kommer nærmere, så får jeg noe etter slipstream hvis jeg ligger nærmere nok. Jeg er liksom i drangsegritt. Er det mulig? Der bommer jeg skikkelig. Der er du, vet du. Ha det, kompis! Se på han da! Der kommer han med sånn der boost! Boost? Jeg krasjer ikke, vet du, sånn som noen andre her. Det er boost! Hele greia! Boost, hva er det babler om, kompis? Det er bare boost! Begynner å kjøre mer biler, så er det motorsykkelhjulet. Er det noen bæsj? Nei, motorsyklet er ganske fint. Ser på bakhjulet da. Hei, gjør det. Ok, så det er 2-laps-kult. Det var så liten bane, det tok 2. Ja, men det er tøft. Det liker jeg. Ja! Eller liten og liten har faktisk gått hjemme dytter da, men... Prøver jeg å ta en sånn som du tok på meg da. Men det funket ikke. Det funket ikke. Ok, nå spretter jeg litt mye her. Se om det her kommer til å gå. Jeg synes det her er kjempekult. Det er planlagt her nå. Å hoppe utenfor der, ja. Kjempebra. Søren! Det funket ikke det, kompis. Nei, det funket dårlig det. Jeg skjønner ikke hvorfor det skjedde da. Det var bare uheldig. Nå skal jeg prøve å... Oi, jeg gjør det igjen! Dreit deg ut? Ja, jeg gjorde det igjen. Jeg må langt bak ligge. Ok, der, ja. Klur seg da. Se på vindmøllene her og sånne ting. Ja. Vi ser her om jeg kommer til å klare å komme tilbake. Går det an å ta back to passa? Ja, ja. Se det. Ja! Og nå kan du holde inn med kontroll, så høyreklikk. Hvorfor det? Du bare gjør det. Kontroll og høyreklikk. Å ja. Da viser jeg fingeren. Jeg har ikke lyst til å vise fingeren. Det er slem. Kom igjen da. Nei, du viser den jo ikke til noen. Eller viser den til han foran deg, så da går det greit. Nei, det er slem. Men bare nei. Det er slem. Det er fingeren din da. Jeg synes ikke det er greit å vise fingeren til noen. Hvis jeg tok tilbake. Jeg skal prøve 360. Nei, jeg skal prøve 360. Nå må jeg på checkpointen da. Ja. Nå skuffer du meg. Du drev å overraske meg, og så skuffer du meg. Ja, men jeg skulle tøffe meg. Jeg tok backflip. Ja, men det er ikke grunn til å bomme på checkpoint. Du må jo hoppe. Ok da. Prøver jeg en... Nei, det tør jeg ikke. Uff, jeg har ikke lyst til å tape her nå. Hvis det... Du er så redd for å tape, vet du. Det er så moro. Jeg skjønner ikke hvorfor du er det i det hele tatt, siden du ligger så sykt langt foran. Men jeg hadde lyst til å prøve å ta en backflip, og hadde jeg tryna, så hadde du vunnet. Ta en backflip? Jeg tok backflip på tryna. Jeg tok backflip, jeg, og tryna ikke. Jeg tok også backflip på tryna ikke. Ja, du hoppet forbi checkpointen på en eller annen lur måte. Ja, jeg hoppet for langt nettopp. For lengest. Mange, mange. Ja, det var litt vanskelig, skjønner du. Ja, men nå er jeg på vei. Jeg kan lære deg The Waze neste gang, altså. Her skjem. Learn to race med tentakler, kompis. Ja. Søren, altså. Klarer du det akkurat? Wheelie rundt ned hele, da. Du skjønner du kom med fingeren der, altså. Ja, jeg... Er det noen indre-smerte du har, har lyst til å si til meg, så... Tok den fram da, vet du. Bare å si hvis du har noe på hjertet, Joakim. Det var veldig gøy å spille med deg. Det er hjertet mitt. Det sier hjertet mitt til deg. Det er så autentisk da, vet du. Ja, det holder min da. Er det stor på skis der? Tjernobil, eller hva? Ja, Tjernobil. Enter, enter, trykker jeg enter nå, Bjørn. Enter, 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 nå trykker jeg enter, enter, enter. Du, ser du på tida? Best lap, slo det. Oi. Det var ikke mye. Det var mye. 0,35 sekunder. Ja, ja, Bjørn. Det var hyggelig å spille med deg. Ja, det var gøy. Vi ses igjen i morgen, gjør vi ikke det? Ja, etterpå kanskje. Ja, etterpå kanskje. Så det. Tusen hjertelig takk for at dere så på, folkens. Det betyr utrolig mye. Sett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du har gjort det, og del gjerne videoen til alle de du kjenner, også de du ikke kjenner. Så, ses vi igjen i morgen, folkens, og stay awesome, for det er dere, og ha det bra!